I dag, folkens, lager vi edderblokk. Den har lager, den har trapp, den har ukebok, den har kaktus, og den har diamond! Nei, han har ikke det. Følg med I denne episoden for å se hvordan man lager en dirtblokk, som egentlig ikke så vanskelig. Tror du meg? Hallo alle sammen, velkommen til en ny episode av Tutorials, og I dag skal vi lage en stor dirtblokk, foreslått av... Han der Eklo, som da Joakim. Og vi skal begynne med å lage en digger dirtblokk akkurat da. Og vi trenger det dere ser nå, en grassblokk, en dirtblokk og gull. Nei, da, vi trengte gull, fuck gull. Spika, søren. Ok, la oss begynne kjapt her nå. Ok, vi begynner med å putte det her. Så skal det være sånn cirka 8 ganger 8. Så da må dere lage 8 ganger 8. Så jeg legger det litt, høres ut som. Det skal være... Nei, nå har jeg gjort alt for mye her nå, skal vi se, 8 ganger 8. Sånn, nå har dere laget en stor dirtblokk. Ja. Det var full det. Var det ikke? Ja. Ja vel, takk for at du så meg I episoden. Nei, ok, jeg må ta en litt på slutt nå da. Takk for Joakim, eller Eklo, for forslaget av å lage dette her. Jaha, det var rånere den der. Ok, som jeg sa, takk til Eklo for å ha foreslått dette her. Hvorfor jeg egentlig ikke har bygd noe ekstravagant og enda bedre enn dette her, fordi at jeg ikke har fått så stor tid denne uka. Lærerne mine har liksom bomba meg med lekser og prøver og innlevering og framføringer og alt mulig, så... Ja, det var liksom ikke så mye tid jeg fikk da. Så, men jeg fikk litt tid til å lage dette her da, I hvert fall, og få laget en episode nå til mandag. Så, ja. Og jeg forkjøla, som dere kanskje kan høre. Så, jeg unnskylder for det, men jeg blir antagelig frisk I neste uke. Så, ja. Takk for at dere så på. Der det ku. Ja. Se ikke neste episode av Tutorials neste mandag. Så husk å kommentere, like og subscribe, og kommentere hvilken ting jeg skal lage til neste mandag. Husk å gjøre det. Så ja. Jeg vet det et veldig kult hus, det litt ku. Du får ikke komme inn, altså. Får ikke du, vel? Vent, her skulle... Ok, den er ikke litt at det var en god form, men ja. Vi snakker senere, folkens. Ha det!